Så spør jeg, har Høyre og Fremskrittspartiet tenkt til å delta i dette spleiselaget? Noe klart svar var ikke lett å få. Det måtte en gammel punkrock-bassist til for å finne svaret. Torgeir Mikalsen fra Mjøndalen. Nå spiller han kanskje litt mindre punk, men han er leder av finanskomiteen. Torgeir er en grundig kar. Han tok for seg Høyres alternative budsjettforslag punkt for punkt og satte opp regnestykket som Høyre selv ikke tør å vise fram. Det blir interessant lesning som viser at vi har en Høyre-leder som må ha en fascinasjon for milliarder. For Høyre vil kutte formuesskatten, kutte arveavgiften, kutte toppskatten, kutte pensjonistskatten, samtidig som de vil øke minstefradraget og øke avskrivningssatsene og gjøre en rekke andre kutt. Høyres samlet skattekutt er tett opp under 25 milliarder. De bruker nesten like mye som vi bruker på helsetjenester gjennom folketrygden. Men dere, det slutter jo ikke der. For Erna Solberg har invitert Fremskrittspartiet med på laget. Og Siv Jensen, ja, hun vil kutte betydelig mer. FRP vil også kutte formuesskatten og arveavgiften. I tillegg vil de kutte eiendomsskatten i kommunene, bensin- og dieselavgiften, alkohol- og tobaksavgiften, fjerne alle bompenger, kutte dokumentavgiften, engangsavgiften på bil, skattefradrag for håndverkstjenester, øke minstefradrag og avskrivningssatsene, og kutte momsen på næringsmidlene. Takstametret går varmt. Sluttsummen bikker godt over 100 milliarder kroner.